Det var en stor og folksom hall i Lørenskog som møtte oss da journalen fikk muligheten til å være med Tigers på trening. Det var nemlig et av verdens beste skilinglag som vi skulle ta en ekstra kikk på, Senior Coed Elitelaget. For de har nemlig fått muligheten til å dra til vinter-OL i februar for å opptre og heie på de andre idrettene. Alt dette er en del av en større plan. Jeg spurte noen av utøverne hva de tenker om muligheten til å kunne få dra til OL i Pyeongchang. Vi tenker at det blir veldig spennende og en unik sjanse for å vise hva cheerleading egentlig er. Ja, det blir jo veldig gøy og en helt ny opplevelse for mange av oss. Og, som hun sa, det blir jo en mulighet til å vise hva OL er, for vi har jo blitt tatt opp til, prøve-OL. Målet er altså å få inn cheerleading som en offisiell OL-gren i sommerlekene. Det er ingen tvil om at det ligger mye hardt arbeid bak Tigers prestasjoner. De er sterke og stødige, og man kan se at de har gjort dette her noen ganger før. Jeg spurte hva utøverne gjør for å forberede seg frem mot avreise i februar. Jeg kommer mest til hardt kjør og veldig mye treninger, mye repetisjoner og alt det vi har gjennomgått i alle år egentlig, så vi har bare jobbet opp det nå. Og så gjør vi masse andre ting som er nytt for oss også, som også kan være litt vanskelig. Nå så kjører vi deler av rutine og skal kjøre fort etter hvert, og så trener vi som regel 5 ganger i uka, noen ganger 3 ganger i uka. I tillegg så øver vi på sidelines, noe som vi ikke er vant til å gjøre, men som vi skal gjøre der nede. Så det må vi lære oss til gang. Hva er sidelines for noe? Det er når man står på siden på heier. Så litt sånn som man ser på high school-filmen, når lag står og heier på fotballkampen. Man må også feile for å lykkes. Det blir noe knall og fall under trening, men utøverne er raskt opp igjen og prøver på nytt. Jeg spurte Mike, en av hovedtrenerne, hva som er målet deres til OL. Of course, the goal behind this is to go to support the Norwegian athletes in the games, as well as allow our athletes to have a worldwide experience and establish connections on a bigger scale than just cheerleading in Norway. Also, to showcase the sport on a worldwide scale so that we're one step closer into bringing cheerleading into the Olympics as well.